Birkebeinerrenne, med norske fjell og vidder som arena. 54 kilometer og 1000 høydemeter skal bekjempes i et av verdens største skirenn. Med deg bærer du en sekk og et 800 år gammelt sagn om kongeriket Norge. Hundrevis av frivillige bidrar til at tusenvis av skiløpere fra hele verden kan gå i birkebeinernes fotspor. Over Hedmarksvidda og et vinterkledd Sjusjøen kjemper du deg mot målet. Drevet frem av krefter du vet bor langt inni deg. Følelsen av å delta i noe som er større enn deg selv. Av å utfordre deg selv, måle krefter med naturen og naboen, kan ikke sammenlignes med noe annet. For når du når målet, har du ikke bare vunnet over den norske fjellheimen og deg selv. Du har fortjent retten til å kalle deg en birkebeiner.